På mange måter så er bydelen glemt. Det har vært veldig lite utvikling her fra 70-tallet og fram til i dag. Foreldrene mine bygde i Tromsdalen i 59, og siden da har jeg jo vært Tromsdalen, sant? Og fulgt utviklingen i Tromsdalen. Det skjedde jo veldig mye de første årene. Brua kom i 60, jeg husker jo det selv om jeg ikke var mer enn 6 år. Kirka kom i 65, fjellheisen kom i 61. Så det har jo skjedd mye i Tromsdalen, men så har det liksom stoppet opp. Vi har en E8 som skjer rett gjennom bydelen. Ikke tilrettelagt for myke trafikanter, gående syklende, som man har veldig fokus på i forhold til miljøet. Vi har en kirke som er en magnet på turister. Det første jeg ser før de kommer dit, det er fyllinga. Nede på Riber så har vi jo et gammelt kaianlegg. Som var veldig mye brukt på 60-tallet, når vi hadde veldig mye selfangst. Og lenge bort så har vi jo fergeleie. Brua kom jo i 1960. Det er farlig for de små i et så trafikert område. Det er mange kryss. Selv om man har nå laget et fortau nord for skolen, så er ikke det nok. I forhold til det at unger skal komme trygt til skolen. Derfor kjører jo foreldrene ungene sine til skolen. Hvis Tromsdalen ikke får et tidsplan i forhold til skole, så vil jo det si at de barna som i dag går på skolen, de får jo et forringet liv. Altså, de har jo et miljø der som kanskje på lang sikt påvirker helsa deres. Og for de som jobber der, så vil konsekvensene av et så dårlig inneklima har langsiktige virkninger for den enkelte. Alt er ikke negativt i Tromsdalen. Det er enorme muligheter for utvikling. Altså, og vi har pekt på området for ny skole. Altså, det er et svært areal som ligger rett overfor Tuil Arena. Masse arealer for utvikling i forhold til idrett. Vi snakker med mange innenfor idretten, om det gjelder fotball eller ishall, uansett. Og derfor har jeg trua på denne bydelen. At vi skal få en bydel som skal lyse utover og være en flott plass å bo i. Og at man kommer og ser til Tromsdalen, ikke blir en bydel på en måte som man bare kjører igjennom.